Jeg valgte å dra til Berkeley, for jeg hadde lyst til å oppleve noe nytt. Studere på et av verdens beste universitet, og forbedre min kompetanse som lærer. Det å kunne tilegne seg språklig utbytte hver dag, og i tillegg få et så verdifullt innblikk i det amerikanske samfunnet, og herlig mangfold. Siden jeg var 13 år har jeg tatt ønske om å lære meg å snakke spansk flytende. Allerede før jeg begynte på universitetet i St. Gallen, så var jeg en måned i Konstanz, og da ble jeg kjent med mange studenter som skulle til St. Gallen og andre universiteter i området. Mitt beste minne må være da vi feiret Singapores 50-årsdag. Det var fullt i gatene, store parader, flyshow og fyrverkeri, og kvelden ble avsluttet med en stor fest. Jo, det jeg likte med å bo i Spania var at det var så lett å få med seg noen venner og spise ute et sted. Det var så billig og det var så god mat, og så var det så enkelt. Og veldig koselig å ha en sånn hver dag. Personlig så tror jeg den var den mestringsfølelsen av å dra på utveksling. Og kanskje reflektere litt over hvor privilegierte vi er som lever i en såpass velutviklet velferdsstat som vi gjør. Det viktigste jeg lærte i løpet av oppholdet mitt i utlandet, det tror jeg var om meg selv. Jeg ble tryggere på meg selv ved at jeg vet at selv om det kan være tøft og utfordrende, så klarer du det. Ja, helt siden jeg kom tilbake fra USA, så har jeg hatt et ønske å dra ut igjen. Og til sommeren så skal jeg et år til Storbritannia, som et internship, som jeg gleder meg veldig til. Jeg vil anbefale alle å dra på utveksling, bare for å oppleve noe annet enn lille, trygge Norge. Drømmer du om å lære et nytt språk? Dra på utveksling. Det eneste jeg ville gjort annerledes ville vært å bli lenger.